Ja da, jeg har satt i dag noen timer og granska. Dette fjerde dyret, vi var jo inne på de tre første dyra i forrige bibeltimen vi hadde forrige tirsdag. Så kommer det mest spennende, som egentlig resten av Daniels bok dreier seg om i stor grad. Det er det fjerde dyret og det fjerde dyrets rike. Vi skal lese der fra det syvende kapittelet i Daniel, det er jo der vi holder på. Der står det deretter. Deretter i syvende verset fikk jeg i mine nattlige syner se et fjerde dyr. Fryktelig og forferdelig overmåte sterkt. Det hadde store tenner av jern og åt og knuste, og det som ble til overs, trådte det ned med sine føtter. Det var annerledes enn alle de første dyr, og hadde 10 horn. Jeg aktet nøye på hornene. Da fikk jeg se et annet lite horn som skjøt opp mellom dem, og 3 av de første horn ble rykket opp for dets skyld, og dette horn hadde øyne som menneskeøyne og en munn som talte store ord. Mens jeg så på dette, ble det satt stoler frem, og en gamle dage satt seg, og hans kledebånd var hvitt som sne, og håret på hans hode var som ren ull. Hans trone var ildsluer, og hjulene på den var brennende ild. En strøm av ild fløt frem og gikk ut fra ham. 1000 ganger 1000 tjente han, og 10000 ganger 10000 stod foran ham, og retten ble satt, og bøker ble åpnet. Mens jeg så på dette, ble dyret drept for det store ords skyld som hornet talte, og dets kropp ble tilintetgjort og kastet i ilden for å brennes. De andre dyrs herredømme ble tatt fra dem, for deres levetid var fastsatt til tid og stund. Fremdeles fikk jeg i mine nattlige syn se hvordan en som lignet en menneskesønn kom med himmelens skyer. Han gikk bort til den gamle dage og ble ført frem for ham. Og det blitt ham et herredømme, og ære og rike, og alle folk, etter og tungmål, skulle tjene ham. Hans herredømme er et evig herredømme, som ikke forgår, og hans rike er et rike som ikke ødelegges. Da ble jeg, Daniel, grepet av uro i min ånd, og synet mitt indre forferdet meg. Jeg gikk bort til en av dem som sto der, og ba han om å få sikker opplysning om dette, og han svarte meg og kunngjorde meg uttydningen av dette. Og sier da, disse 4 store dyr betyr at 4 konger skal oppstå av jorden, men den høyeste selje skal få rike og ha det i eie til evig tid, ja, i evigheters evighet. Da ønsket jeg å få sikker opplysning om det fjerde dyr som var annerledes enn alle de andre, det som var så fryktelig og hadde tenner av jern og klør av kobber, og som åt og knuste og trådte det som ble til overs ned med sine føtter, og likeså om de 10 horn på dets hode, om det nye horn, det som skjøt opp, og for viss skyld 3 av de andre horn falt av, det horn som hadde både øyne og en munn som talte store, og som var større å se til enn de andre. Jeg så hvorledes dette horn førte krig mot de hellige og fikk overhånd over dem, inntil den gamle dagen kom, og den høyestes hellige fikk sin rett, og tiden kom da de hellige tok riket i eie. Så lød hans ord, det fjerde dyr, betyr at det på jorden skal komme et fjerde rike som skal være annerledes enn alle de andre rike, og det skal sluke hele jorden og søndertred og knuse dem. Og de 10 horn betyr at av dette riket skal oppstå 10 konger, og etter dem skal det oppstå en annen konge som skal være annerledes enn de foregående, og som skal ydmyke 3 konger. Og han skal tale ord mot den høyeste og undertrykke den høyestes hellige. Han skal tenke på å forandre hellige tider og lov, og de skal gis i hans hånd 1 tid og tid og en halv tid. Så blir retten satt, og herredømme skal fratas ham, og så han blir ødelagt og tilintetgjort for all tid, og rik og herredømme over makten, og makten over rikene under hele himmelen skal gis til det folk som er den høyeste selje. Dets rike skal være et evig rik, og alle makter skal tjene og lyde det. Hermed er min fortelling til ende. Jeg, Daniel, forferdet stole i mine tanker, og mitt ansikt skiftet farve, men jeg gjemte det jeg hadde sett og hørt i mitt hjerte. Amen. Dette 7. verset som vi begynte å lese, det representerer det fjerde riket, som er Romerriket. Det er forskjellig fra alle de andre rikene, og det står det jo her også, at det var annerledes. Det kunne ikke beskrives i én dyreskikkelse, men det var en sammensetning av alle de andre dyrene, så det var et merkelig monster som reiser seg her foran Daniels øyne. Og dette dyret som vi ser her, som
Vi har talt om før, når vi var inne på Johannes' åpenbaring, for det er det samme dyret som Johannes så i kapittel 13, vers 1. Og der sier han, når jeg sto på sanden ved havet, og jeg så et dyr stige opp av havet, som hadde 10 horn og 7 hoder, og på sine horn 10 kroner, og på sine hoder bespottelsesnavn. Det er akkurat det samme som vi finner her. Et dyr som han sier her med 7 hoder, og med 10 horn. Det er åndelig og menneskelig fullkommenhet i makt og styrke. Og han sier her at det hadde bespottelsesnavn på sine hoder. Jeg har vært inne på og har en egen tale, hvis du har hørt den, om antikristens 7 hoder. Og hvert av disse hodene inne har en bespottelse. Skal ikke komme inn på noe mer på det her i kveld. Men i det andre verset, i det 13. kapittel Johannes' åpenbaring, det er det og dyret som jeg så, sier Daniel, det var likt en leopard, og dens føtter som på en bjørn, og dens munn som en løvemunn, og dragen ga det sin kraft og sin trone og stormakt. Så når Johannes ser det, så ser han dette monsterdyret som en sammenblanding av 3 forskjellige dyr. Han ser det som en leopard, og som en bjørn, og som en løve. Og i omvendt rekkefølge så er jo det akkurat det samme som jeg talte om forrige tirsdag, at det første riket var et løverike, som han, i det 4. verset, det første riket var som en løve, og så sier han videre at det andre riket var som en bjørn, og det tredje riket som en leopard. Så her ser du at alle disse 3 rikene er på en eller annen måte, sett og vis, samlet, summert opp i det siste store 4. riket. Det er en blanding av de dyrene som Daniel så, og som representerer verdenspolitikkens totale bilde. Rom, det har også alltid hevdet, det har vært et av Roms kjennetegn, at det har aldri gått inn for å ødelegge noen. De erobret jo riker og land og store kulturer, ble erobret av det romerske riket, men de gikk aldri inn for å ødelegge disse landenes kultur eller religion. Det de gjorde, det var inkorporere det i et totalsystem, som i grunnen er Rom i et nøtteskall. Det er en sammenblanding av all verdens kultur, alle verdens guder og alle verdens ting som er inkorporert i det samme. Og dette 4. riket, det er beskrevet her i det 7. kapittel, som jeg leste i det 23. verset. Det 4. dyr, altså det 4. riket, betyr at det på jorden skal komme et 4. rike, som skal være annerledes enn de andre riker, og det skal sluke hele jorden og søndertrede og knuse den. Det er det som han sier her om dette 4. riket, og så er det at Daniel så en underlig hendelse, hvis vi går til det 8. verset. Så sier han, jeg ga nøye akt på hornene, der fikk jeg se et annet lite horn som skjøt opp mellom dem, og 3 av de første hornene ble rykket opp for dets skyld, og dette hornet hadde øyne som menneskeøyne og munn som talte store ord. Det er et syn som ikke ble oppfylt i Romerriket, som overtok etter det gresk-makedonske riket, og dette riket som var på jorda når Jesus var her. Da var det jo Romerriket som rådde helt frem til år 321 eller 25, og Romer ble jo delt i 2 bein, det østromerske og det vestromerske riket. Men det er det som sikter til endetiden, og det samme som Nebukadnesar så i sitt syn om de 10 terne. Han ser de 10 terne, og her ser vi de 10, at riket er delt inn i 10 fraksjoner, og noe sterkt og noe svagt. Så det er det samme som Nebukadnesar så. Og imellom det 7. verset da, og det 8. verset, så er det en av disse bibelske parentesene. Imellom det 7. og det 8. verset, så er det altså 2000 år. Og det, for han sier, mens jeg så dette dyret, så ble det satt stoler frem, og den gamle av dagen satte seg. Det går 1000 år for den store dommen. Den store dommen, den skjer etter 1000-årsriket. Nå skal vi ikke akkurat komme så mye inn på det. Det er også en annen parentes her som jeg leste, i det mellom 23. og 24. verset. Det 4. dyr betyr at det på jorden skal komme et 4. rike, som skal være annerledes i andre rikene.
som skal oppsluke hele jorden og sønder tred og knuse, og de ti horn betyr at det av dette rike skal oppstå ti konger. Så her ser du endetidens ti kongedømme, som nå tar form i det forente Europa og i den nye verdensorden. Dette ti kongerike, det oppstår i det tidligere Romerike, for det står her, jeg leser jo det, og de ti horn betyr at det av dette rike skal oppstå ti konger, og efter dem skal det oppstå en annen konge som skal være annerledes. Så det er altså et timaksrike som er i funksjon før antikristen kommer, som den annerledes supreme kongen, som det ene hornet som knuser de andre hornene, som vi leser om her. Det er det vi finner. Og hvorfor er det denne parentesen her i mellom 23 og 24 verset, som er en parentes på 2000 år? Det kommer vi tilbake til også i det 9. kapittel i profeten Daniel, hvor det er en parentes mellom den 69 og den 70 årsuke. Og den parentesen er på 2000 år. Og hva er de 2000 årene til? De er til menigheten. Det er den tid som profetene aldri så, at i de 2000 år så tar Gud ut et skjult rike. Et skjult rike, som ikke er politisk rike, som ikke er jordisk rike, men som han sier, Guds rike, det er innene dere. At Guds rike, det består ikke i mat og drikke, men i rettferdighet og fred og glede i den hellige ånd. I denne tiden som vi lever, så holder Gud på å ta ut et åndelig rike, som er hans menighet. Og det er en stor ting som vi kommer tilbake til, og det bør vi ha veldig klart for oss, og det har vi klart for oss i Nardus, at vårt virke har ingenting med verdens politikk å gjøre. Vårt rike som Gud har gitt oss, og det herredømme og den makt som Gud har gitt oss, har overhovedet ingen plass i det politiske liv. Det er ikke vår oppgave å passe på om de vier homofile, om de aborterer i den 6. eller 9. måneden. Det er ikke vår oppgave å vurdere om den kristne ambassaden skal ligge i Jerusalem eller Tel Aviv. Sånne politiske avgjørelser, det får de ta som driver med på politikk. Vi hører til et annet rike. Vårt rike, sier han, er ikke av denne verden. Han sier, vi venter vårt rike. Ikke, sier han, det kommer fra himmelen. Alt dette kjenner vi til, og som Bibelen taler veldig klart om. For det er denne tiden som blant annet er beskrevet i Efeserbrevet 3. kapittel, og 36. vers er skrevet ned her. Det er den tiden da Herren altså tar ut sitt nytestamentlige folk fra hele verden. Han tar det ut fra hele verden. Så vet vi at Romerriket bestod jo av hele verden. Og her er det at i denne tiden hvor Romerriket er det skjulte rike i verden også i dag, og har vært det hele tiden, så er det at Gud i denne verden tar ut et folk, for han sier at gå ut i all verden. Jesus sier, gå ut i all verden, gå ut i all verden. Hvilken verden var det Jesus talte om? Han talte om Romerriket. Han talte om Romerriket, det var datidens verden. Det var verden rundt Middelhavet, men impulsene ifra dette Romerriket spredte seg til hele verden. Hele verden er mer eller mindre styrt av de tankene og impulsene, ideene, religion, politikk, som kom ifra Rom, det som kalles Pax Romana, altså den romerske grunnloven Pax Romana, som er et veldig solid dokument. Vi har vært inne på det før, når jeg talte om verdenspolitikken og menigheten. Men her er det han sier i Efeserbrevet, nemlig, så sier han at han, altså Jesus, Paulus sier at han, ved åpenbaring, har kunngjort med hemmeligheten, slik som jeg overfor har beskrevet med få ord, hvor av dere, når dere leser det, kan kjenne min innsikt i Kristi hemmelighet. Kristi hemmelighet, det er menigheten. Du vet han sier Kristi hemmelighet, det er menigheten. Guds hemmelighet er Kristus. Kristi hemmelighet er menigheten. Ikke sant? Fordi Gud i Kristus lå skjult til Gud. Gamle testamentet visste ikke noe om at i Gud lå Kristus skjult. Og når Kristus kom, så visste ingen jøde at i Kristus ligger hele hans menighet skjult. Det er en del av han. De er lemmer på hans legeme og kommer frem ved hans timing. Ikke sant? Så han sier her at dere skal, når dere hører og når dere leser det han skrevet, sier Paulus, så må dere få kjenne min innsikt i Kristi hemmelighet, som i de forrige tidsaldre ikke er blitt kunngjort for menneskens barn, således som det nå er åpenbart for hans hellige apostel og profeter i ånden, at hedningene er medarvinger og hører med til legeme og har del med i løftet i Kristus Jesus ved evangeliet. Det som han sier her, i de forrige tidsaldrene, det er som
løverike og bjørnerike og leopardrike og alle andre rike styrte, så sier han at det er noe som var skjult i de rikene. Det er noe som ikke de hadde peiling på. Det var den hemmeligheten at i et gudsrike er det noe som heter hedningene, ikke sant? Som skal få del, at hedningene er medarvinger og hører med til legemet. Han taler altså at Gud har ikke bare dette jordiske Eres Israel, som er et jordisk, politisk rike knyttet til landegrenser mellom Egyptens bekk og Libanon, og fra havet og inn til Eufrat. Han taler om et større rike, som er et Guds rike på jorden, et Guds rike. Det er en veldig stor ting som Paulus ville at de skulle få innsikt i. Så ser da Daniel det lille hornet. Horn i Bibelen er et symbol på makt. Overalt hvor du leser om horn i den betydning, så er det makt. Og vi kommer til å lese om det mange steder. Også i det neste kapittel så kommer vi til å lese om det. Om disse hornene. Ut igjennom i Daniels bok så finner vi det, og vi fant jo mange steder Johannes åpenbaring. Så dette ene hornet overvant det tre andre, og det hadde menneskeøyne, og det hadde en munn som talte store, bespottende ord. Blasfemiske ord. Og det ser vi jo i vers 25, er det nøyere beskrevet. Og han, altså antikrist, som er dette hornet, det lille hornet som vokste, og som fikk sånn en makt, at det tog makten fra de andre, han sier han skal tale ord mot den høyeste og undertrykke den høyestes hellige. Han skal tenke på å forandre hellige tider og lov, og det, de skal gis i hans hånd en tid, tider og en halvtid, hvilket er altså 3,5 år, 42 måneder. Det har vi vært inne på før og kommer tilbake til. Så det sikter til antikrist, som legger de tre andre verdensrigene under seg. I vers 12 og 13 så ser vi om de andre dyr. Hvis du ser i vers 12 og 13, de andre dyrs herredømme ble tatt fra dem, for deres levetid var fastsatt til tid og stund. De andre dyr, altså løverike og dette leopardrike som vi leser om, og bjørnerike som vi leser om tidligere i kapitlet, disse andre rikene, det ble tatt fra dem, står der betegnet nok her. Det ble tatt fra dem. Det ble tatt fra dem, men de opphørte ikke. Det var ikke sånn at de rikene opphørte, men de ble tatt fra dem og fortsatte å leve sitt liv i de neste rikene. Da Darius kom og overtok, da Nebukadnesar, som var konge, hodet av gull, så kom jo Darius og så Kyros og overtok, så tok de over og videreførte bare det rike de hadde fått, og når så det tredje rike, Leopardrike, kom, som jo er det gresk-makedonske rike, så overtok jo de den kultur og den politikk og de landene og det folket og det ene med det andre som var der, og bare førte sånn sett disse rikene i litt mer avansert form, litt modernisert form, førte de bare videre. Men slik er det altså ikke med antikrist. Det fjerde dyret overtar de andre rikene. Det var jo det som jeg sa, løverike, bjørnerike, leopardrike, gikk jo inn for denne dyret som Johannes så i Åpenbaring 13. Det så jo ut som et annerledes dyr, for det så ut som en blanding av en løve og en bjørn og en leopard. Ikke sant? Så han tar alt dette inn i seg, men han bringer det ikke videre til noen. Med antikrist er det ikke sånn at, for det verste der står i det 12. verset, at de andre dyrene, deres levetid var fastsatt til tid og stund. Var fastsatt til tid og stund. Men hvis du går i 13. verset og videre, eller hvis du leser videre, så ser du at antikristens rige, det skal totalt utslettes. Det skal ikke bli noe mer. Det står i det 26. verset, så ble retten satt, og herredømmen skal tas fra ham, og ikke overgitt det til neste dyr. Løven overgav riket til bjørnen, bjørnen overgav lykke til leoparden, leoparden overgav riket til et dyr som var annerledes å se til, men dette dyret overlader ikke riket til noen ting. Da er det Guds folk overtar. Altså, riket skal overgis til den høyestes hellige. Det er vi som skal ha riket.
Og det et evig rike, sier han. Men her står det i det 60. verset, så ble retten satt og herredøm skal tas fra han, så han ble ødelagt og tilintetgjort for alltid. Det endelikte til antikrist som vi leser her. Det får altså et evig endelikt. Så står det altså om dette dyret i det 8. verset, at det hadde øyne som menneskeøyne. Øyne, det taler om intelligens, for det at øynene er sjelens speil. Øynene taler om intelligens. Det kan du finne mange steder i Bibelen, og jeg sa det i dag, var det vel på morgenen, å slå opp. Mange av de skriftstedene skal ikke trøtte med det, men Zakarias 3:9 sier, for se den sten som jeg har lagt foran Josva, på denne sten er 7 øyne rettet. 7 øyne rettet. Åpenbaringen 4:6 sier, og foran tronen er det liksom et glasshav, det er krystall, likt krystall, og midt for tronen og rundt om tronen er det 4 livsvesen fulle av øyne foran og bak. Altså, hele deres livsvesen er kjennetegnet ved deres innsikt, ved deres evne til å se, evne til å gjennomskue, eller hva skal vi si, til å kunne observere. Det er det, så det er et bilde på makt. Så står det videre her at i det åpenbaringen 4:8, og de 4 livsvesenene har, hver ser av dem 6 vinger rundt omkring, og innenfor er de fulle av øynene. Åpenbaringen 5:6, og jeg så midt mellom tronen de 4 livsvesenene, og de eldste et lam står der liksom slaktet, og det hadde 7 horn og 7 øyne. Det er de 7 Guds ånder som er sendt utover all jorden. Så øynene, de representerer en veldig fremtridende egenskap i innsikt, i visdom, og intelligens, eller skal jeg si. Og det er knyttet også da til antikrist, at han hadde øyne. Øyne som menneskeøyne. Til tross for at han var et dyr, så hadde han altså en innsikt. Så kan du si at, og en munn som talte store ord. Bespottelsesnavn. Alt det har jeg vært inne på så mange ganger, jeg skal ikke ta det opp igjen. Så får vi fra vers 9-11 se hvordan Daniel ser domsakten over dyr, han ser stoler blir satt frem, en trone er reist, og den gamle dage setter seg på tronen. Menneskesønne overtar riket i det 13. og 14. verset. Så ser vi at menneskesønnen blir ført frem for den gamle av dage. Vi skal se litt nærmere på det. For her har du jo en av de beretningene i Bibelen som treenighetslærerne trykker til sitt bryst, selvsagt. At her er en menneskesønn som kommer med himmelens skyer. Ikke sant? Og så går han frem til den gamle av dagen. Ikke sant? Som om denne sønnen ikke er den gamle av dagen. Vi skal se litt nærmere på det. For det er klart at det er samme ting, det er bare beskrevet i to forskjellige bilder. For det at denne menneskesønn som overtar riket, ikke sant? Det er jo han som overtar riket. Han står som en representant for menigheten. Det er han i sitt legeme, så er han menigheten, men i sin ånd så er han Gud. For der står jo at riket skal gis til den høyeste sellige. Det skal ikke gis til andre personer i guddommen, men det skal jo gis til den høyeste sellige. Derfor når han kommer frem og får riket av den gamle dagen, så må det være Guds folk som er representert i den ene figuren. Vi er til stede der og overtar makten gjennom han som representerer menigheten. Vi er jo lemmer på hans legeme. Vi er bundet sammen, sier Efeserbrevet, ikke sant, med de bånd som han gir og vokser opp til ett legeme. Og her er det, og hele tiden i Esekiel, jeg tror det er noen og 20 ganger, så kommer Gud og taler til Esekiel, så sier han, du menneskesønn. Forstår du? Så her er det at Jesus står som en representant for den frelste menneskeheten, men det kan vi se om vi kan komme inn på siden. Men selv etter denne åpenbarelsen, for han sier i 14. verset, det ble gitt ham, denne menneskesønnen, som da står som en representant. Det ble gitt ham herredømme og ære og rike, og alle folk etter tungemål skal tjene ham. Hans herredømme er et evig herredømme, som ikke forgår, og hans rike er et rike som ikke ødelegges. Det er hans rike. Så står det jo i det 18. verset, med den høyeste hellige skal få rike. Og ha det i eie til evig tid, ja, i evigheters evighet. Hæ?
Så hvem som skal ha rike, er det andre personen I guddommen, eller det Guds rike som består av mennesker som frelst og en del av Jesu legeme på jord? Det finner vi jo I det 27. Verset, og rike og herredømme og makten over rikene under hele himmelen skal gis til det folk som den høyestes hellige, og dens rike skal være et evig rike, og alle makter skal tjene og lyde det. Ikke tjene og lyde ham, men tjene og lyde det. Det et rike, og det jo det som han sier, vi konger, vi skal regjere, vi skal være konger, ikke sant? Alt dette har vi jo hørt mange, mange ganger. Men selv etter denne mektige oppenbarelsen av Guds rike og maktovertakelsen som Daniel ser her for sine øyne, hvordan disse mektige fyrsten og riken og dyrene, både løve og bjørn og leopard og dette forferdelige fryktinngytende annerledes dyret, at de får sin dom og makten blir tatt fra dem. Selv etter dette så føler altså Daniel seg litt shaky, altså han føler seg litt skjelven og ikke så helt skråsikker på hvordan dette skal foregå. Derfor så står der da Daniel I det 15. verset, da ble jeg, Daniel, grepet av uro I min ånd. Han ser jo det, han ser at riket skal tas fra antikrist og gis til Guds folk. Det noe å bli urolig for? Ja, så han skjønner ikke rett I hvordan dette skal foregå. Så sier han, da ble jeg, Daniel, grepet av uro I min ånd og synet mitt indre forferdet meg. Jeg gikk bort til en av dem som sto der, og ba han om å få sikker opplysning om alt dette. Og han svarte meg og kunngjorde meg uttydningen av det. Og så kom han da med uttydningen. Han vil ha sikkert svar. Og så får vi da dette svaret fra det 17. verset og ut kapitlet som ble gitt her. Så det dette annerledes rike som da romerike. Definitivt det romerike. Ikke bare det romerike som var på Jesu tid, historisk tid, men enda mer det gjenreiste romerike som vi står foran og som holder på å ta form. Det jo det. Det forskjellig fra de andre rikene, står at det så forskjellig fra de andre rikene. Og hva det som det forskjellig? Det at det både et historisk og et fremtidig rike. Det ikke bare som de andre rikene, dyrene, løverike historisk, bjørnerike historisk, leopardrike historisk, og alle disse rikene historisk. Det babylonske, det medisk-persiske, det greske, makedonske rik. Alle disse historiske riker. Men det med romerike, at det to ting. Det historisk og profetisk. Det et som kommer igjen. Og vi skal se litt på det. For det et fremtidig rike som har tatt alle de andre rikene inn I seg. Det forskjellig. Det avløste det medopersiske, men har fortsatt levd sitt kryptiske liv med tanker og ideer ifra det rike. Så gjennom historien har det fungert I den religiøse arv som det har fått ifra alle disse rikene, som det fikk jo der hvor Babylon startet, der hvor rike av Gud startet I Babylon, der kommer all religion utifra. Og romerike har I sannhet levt I det I hele den tiden. På Jesu tid og frem mellom middelalderen og frem I vår tid, så har romerike lagt I bakgrunnen romerkirken. For selv om den politiske delen av romerike gikk til grunne, og landene ble delt opp I forskjellige fyrstedømmer og kongeriker, og de forskjellige landene overtok sin selvstendighet, og store deler av det østlige romerike ble overtatt av det ottomanske riket, og så hadde du det Habsburgske rike, og så mange andre rike, og det preussiske, alle disse rikene som etter hvert overtid tok, så ble det allikevel det politiske romerike som en verden styrt av Cæsar fra Rom, det gikk til grunne, men det som ikke gikk til grunne, det var det religiøse romerike. Det religiøse romerike fortsatte, og det har fungert bra, dårlig, rett og sagt, frem til vår tid, selv om det politiske ikke har fungert. Det fryktelige som Daniel så, som gjorde at han ble forferdet, det var jo at dette riket kommer til å komme igjen. Han undrer seg og klør seg I hodet, og i slutten av sin bok så sier han jo der i slutten av 12. kapittel, så sier han, jeg forstod ikke
Jeg forstod Jesus, så sier han, hva er det siste av disse tingene, 8. verset? Så sier Herren til Daniel, gå bort, Daniel, for disse ord, altså disse synene. De skal være for gjemt og forseglet inn til endens tid. Ikke sant? De skal være gjemt og forseglet. Så sier han i 13. verset, men går du din ende i møte, altså profet Daniel? Du skal hvile og stå opp til din lodd ved dagenes ende. Altså, det er en epoke som Daniel ikke skjønner noe av. Og som vi skjønner mer enn Daniel, for vi lever i den tiden som er forløperen for det andreledes rike, det fjerde rike. Så selv om den politiske delen av Romerriket har lagt i dvale i ca. 1700 år, så har altså ikke den religiøse delen av det lagt i dvale. Men den religiøse delen, den har vært iblant alle mennesker, og sjøgevinen fra Babylon, som ble servert videre fra Romskjøgen som sitter på dyret. Denne skjøgevinen, som de drakk seg full av også i Babylon, da de bygde dette tårnet, den har beruset mange, og den har ført til døden over millioner på millioner, titals, mange titals millioner av hellige, kanskje bortimot 100 millioner, og kanskje mer for den del, har måttet bøte med livet. De har lagt hodet på skafottet og fått det kappet av på giljotinen. De har blitt kastet på bål og brent. De har blitt druknet. De har blitt begravt levende. De har blitt torturert. De har råttnet i fengsler. Det er sånn som denne skjøgen har fart frem og gjort med Guds folk. Som kulminerer dette, at den høyeste hellige, han spotter Guds folk og spotter Guds bolig på jorden. Så er det at Romerriket gjenfødes i vår tid politisk og knytter sterkere og sterkere bånd med skjøgen. Og det er det som, hvis vi har et lite profetisk innsyn når vi leser nyheterne i avisen og på media, så er det det som vi må legge merke til. At det gjenreises i dag et politisk rike i Europa. Og hvis vi skal ta tid til det, så kunne vi jo komme inn på disse tingene. Men da har vi jo disse bibeltimene fører veldig langt. Men hør nå her. Hvis vi legger merke til, så ser vi at de politiske tingene knytter Romerriket, knytter EU sammen, ikke sant? EU sammen, og nye land blir lagt til, og nye direktiver blir lagt til. Så selv et lite land som Norge her oppe i Steinrøysa, som jo ikke er medlem av EU, men som har fått en avtale da, handelsavtale, de styres jo av direktivene ifra de andre landene. Så de er helt underlagt. De hadde, sånn sett, så har de rett, de som mener at Norge kanskje heller burde vært medlem. På den måten så har de kanskje rett, for det ville ikke ha blitt noe hverken bedre eller verre. Men det som er det interessante, det er at disse rikene, de knytter sterkere og sterkere tilknytning til pavekirken. Så det politiske og religiøse Babylon, som har vært adskilt i 1700 år, de finner hverandre politisk. Så mer og mer ser vi at kongene rir på dyret. Så den forente religion og politikk, det er jo den vi finner i de to dyrene som vi møter i Åpenbaring 13. Og der sier Johannes, og la meg bare lese, og jeg sto på sanden, sier Johannes, ved havet. Vi har jo talt om dette i det vi gjør det brei. Men bare lese det opp igjen. Og jeg så et dyr stige opp av havet, som hadde 10 horn og 7 hoder, og på sine horn 10 kroner, og på sine hoder bespottelsesnavn. Og jeg så et dyr stige opp av havet, som hadde 10 horn, der vi kommer ned i det 13. kapittel og første verset. Bespottelsesnavn. Og så står det andre, og dyr som jeg så, var lik en leopard, og dens føtter som på en bjørn, og dens munn som en løvemunn, så er jo de tre rikene kombinert i dette, og dragen ga det sin kraft og sin trone og stor makt, og jeg så at et av dess hoder liksom ble såret til døden, og dets dødsår ble lekt, og all jorden undret seg og fulgte etter dyret, og de tilba dragen, fordi den hadde gitt dyret makt, og de tilba dyret og sa, hvem er lik dyret? Hvem kan stride mot det? Og det ble gitt en munn som talte store og bespottende ord, og det ble gitt makt til å holde på i 42 måneder. Det er jo det som Daniel sier her. 10 tider, en halvtid, det er 42 måneder. Og det åpnet sin munn til spott mot Gud, til å spotte hans navn og hans bolig, dem som bor i himmelen. Og det ble gitt det å føre krig mot de hellige og seier over dem, og det ble gitt makt over hver stamme, folk og tunge og ett. Og alle som bor på jorden skal tilbede hver den som ikke fra verdens grunnvoll ble lagt, har fått sitt navn skrevet i livets bok hos lammet, som er slaktet.
dersom noen av ørene hører. Om noen fører i fangenskap, han skal i fangenskap. Om noen dreper med sverd, han skal drepes med sverd. Her er de hellige tålmodighet og tro. Og jeg så et annet dyr steg opp av jorden, og det hadde to horn, liksom et lam, og talt som en drage. Og det brukte det første dyrs hele makt for dets øyne, og gjør at jorden og de som bor på den tilber det første dyr, hvis dødt så ble lekt. Og det gjør store tegn, så at endog det får ild til å falle ned fra himmelen på jorden, for menneskenes øyne, det forfører dem som bor på jorden, for de tegnskyld som er det gitt å gjøre, og for dyrets øyne, i det det sier til dem som bor på jorden, at de skal gjøre et bilde til det dyr som fikk såret av sverdet og ble i livet. Og det fikk makt til å gi dyrets bilde livsånden, og så at dyrets bilde enda kunne tale, og gjøre så at alle de som ikke ville tilbede dyrets bilde skulle drepes. Og det gjør at det ble gitt alle små og store, rike og fattige, fri og treller, et merke i deres høyre hånd og på deres panne, og at ingen skal kjøpe eller selge uten den som har merket dyrets navn og tallet på dens navn. Her er visdommen. Den som har forstand, han regner ut dyrets tall, for det er menneskestall. Det er et menneskestall, og dets tall er 666. Og så står der i det 17. kapittel, bare ta det med, så skal vi se ammen her i kveld, i det første 8. verset. Og en av de syv engler som hadde de syv skåler kom og talte med meg og sa, kom så jeg vil vise deg dommen over den store kjøken som sitter over mange navn, som kongene på jorden drev hor med. Nå tror vi alltid at kongene på jorden, det er sånn som kongen i Sverige og kongen i Norge, det er ikke kongene på jorden. Nei, det er knapt nok noe som kan kalles konger i Bibels terminologi. De er bare sånne slags selskapsfigurer, la meg ikke si noe galt om kongen. Vi skal jo ære kongen, står det. Men kongene på jorden, det er de som sitter inne med makt. Ikke bare det politiske, men det religiøse liv. Som sitter med makt innen frimur i Illuminati, som sitter med makt i jødedommen og alt mulig. Hør nå her. Det som kongene på jorden drev hor med, og de som bor på jorden ble drukne fra hennes horlevende svin, og han førte meg om den ut i ørkenen, jeg så en kvinne sitte på et skalagens rødt dyr, som var full av bespottelsestand, og hadde syv hoder og ti horn. Det er jo dette Daniel så. Og kvinnen som var kledd i purpur og skarlagen og lyste av gull og eldsten og perler, hun hadde et gullbeger i sin hånd, full av styggheter av hennes horlevens uredde hender, og på hennes panne var skrevet et navn, en hemmelighet, Babylon, den store, mor til kjøken og til stygghetene på jorden. Og jeg så kvinnen drukken av de helliges blod og av Jesu vittners blod, og jeg undret meg storlig da jeg så henne. Og engelen sa til meg, hvorfor undret det? Jeg vil si det er hemmeligheten med kvinnen og med dyret som bærer henne, og som har syv hoder og ti horn. Det dyr du så var og er ikke. Ser du? Det er jo det han sier. Dette er et sammensatt rike. Det er både et historisk rike og et profetisk rike. Han sier til Johannes også, det dyret som du så, det var. Og det, han sier, det var og er ikke. Og det skal stige opp av avgrunnen og føre bort til undergang. Og de som bor på jorden, de hvis navn ikke fra verdens grunn er blagt, er skrevet i livets bok, skal undre seg når de ser at dyret var og ikke er, og skal komme igjen. Ser du? Skal komme igjen. Og det er det som er det interessante. Det som vi vil komme inn på neste gang, det er denne underlige beretningen. Dette med alle folk stammer etter og tunger, samlet under antikrist. Hvordan kan det skje at disse stammende folk og etter og tunger, som skilte seg for andre ved to ting, de skilte seg for andre ved et forferdelig hat, som vi skal komme inn på. Et forferdelig hat som vi oppstod like etter vannflommen, oppstod et hat som Gud måtte gripe inn og velsigne den ene delen og forbanne den andre delen. Så ser vi det samme forvirringen mellom folkeslagene skjedde etter Babel, forvirring. Da dro de hver til sitt. De forstod simpelthen ikke hverandre. Det var ikke bare de ikke forstod språket, men de forstod ikke tankegangen. Det var kultur som skilte seg fra hverandre, og som siden i epidemisjonen er kriger som blod har sprutet. De skal altså samles i et rike under ledelse av antikrist. Men det alltid kan vi komme inn på neste gang, så det var litt om dette her. Amen.